klimautslipp, altså ja. Vurderingen av det skjer etter det jeg forstår på tidspunkt for tildeling, men bare klimautslipp i Norge. Så klimautslipp internasjonalt, det vurderes ikke på noe tidspunkt etter dette regelverket. Klimautslipp internasjonalt, altså utslipp fra norsk virksomhet vurderes. Ja. Og den kan jo fortsatt bli internasjonal. Men ja. Av at vårt produkt brukes i utlandet? Nei, nei. Det utredes ikke. Nei. Og det, ja. Så til dette med skal si, de økonomiske virkningene. Der så vi jo at ja, i visse tilfeller skal dette forelegges for Stortinget, hvis det ikke er lønnsomt nok, for å si det veldig forenklet. Ja. Betyr det at ja, hvis man kommer til at på det tidspunkt en eventuell utvinning skal skje, at ja, man mener at dette er samfunnsøkonomisk ulønnsomt av en eller annen grunn, for eksempel kanskje nærliggende oljeprisen, så vil man kunne avslå videre utbygging? Ja, hvis retten, ja, det vil jeg mene. Men hvis retten er inne på at bedriften selv mener at dette er bedriftsøkonomisk lønnsomt, ja. Og så skulle staten mene at det ikke er samfunnsøkonomisk lønnsomt, det er en problemstilling jeg kommer til dette med økonomi, og jeg vil vel egentlig, tror jeg, bare si at den problemstillingen har man ingen erfaring med. Det er noe som tas opp her av Greaker og Rosendal, og staten ser på det som en teoretisk problemstilling. Mm. Så jeg kommer til å kommentere det. Hva som da gjelder av kompetanse, det er vanskelig å forskuttere. Jeg vil jo si at det ligger i systemet at man skal ta, altså akkurat samme som miljø, så skal man ta hensyn, altså vekting av samfunnshensyn er jo viktig i PUD-godkjennelsen, og da mener jeg at det ligger i systemet å avslå denne PUD-en, fordi den ikke vil gi samfunnsøkonomiske virkninger i tilstrekkelig grad. Jeg er usikker på om det, altså det gjøres jo ikke noen egentlig egen analyse, økonomisk beregning av samfunnsøkonomisk nytte. Ikke sant? Man gjør denne, kallet bedriftsøkonomiske vurderingen, kommer man til å tjene penger på dette, og så ser man på ringvirkninger, og så prøver man jo å kvantifisere de, men det er jo ikke egentlig en samfunnsøkonomisk analyse totalt sett. Det er mer, da ser man på hvilke bidrag, hvilke regionale ringvirkninger kan vi forvente her, kan de ha en verdi og så videre, men det inngår jo ikke egentlig en sånn, først gjør man en bedriftsøkonomisk, så en samfunnsmessig, og så ser man på ringvirkninger og så videre lenger ned. Så jeg tror vel egentlig ikke man gjør en egen konkluderende analyse på samfunnsmessig nytte utover å peke på enkelte gunstige effekter, hvis jeg kan si det på den måten. Ja, skjønner. Det, altså, jeg har kanskje bare behov for å slå opp det du leste om dette med å forelegge det for Stortinget. Ja, skal vi gjøre det. Det var i dette tilleggsutdraget i PUD-veilederen. Ja. Punkt 2 et eller annet, var det det? Ja, 2-3 på side 61. Ja, der står det jo at hvert enkelt prosjekt må vise akseptabel samfunnsøkonomisk lønnsomhet. Mm. Ja, for å komme dit så må man vel gjøre i hvert fall noen vurderinger. Ja, det er jeg enig. Men da tror jeg kanskje det beste for meg er kanskje å be om å få komme tilbake til det. Men, ja. Men jeg tror at det er altså at man har denne mer bedriftsøkonomiske analysen i bunn. Og så ser man på samfunnsvirkninger utover det, og prøver å tallfeste det. Mm. Men man stiller på en måte ikke opp denne analysen av samfunnsøkonomisk versus bedriftsøkonomisk, som Rosendal og Greaker var inne på, da, for å si det på den måten. Nei. Men man analyserer så godt man kan virkningene for samfunnet, og det er jo en samfunnsøkonomisk analyse, så det er vel det de mener her. Ja, for det står jo også at den skal være rimelig robust mot endringer i prisutviklingen for olje og naturgass. Mhm. Så man kunne jo tenke seg at et prosjekt som ligger på en måte på vippepunktet, ja. Er ikke rimelig robust. Nei, og da skal Stortinget bestemme. Mm. Og det er jo egentlig interessant i seg selv, for det viser jo nettopp at det er ikke bare økonomisk profitt man er ute etter. Nettopp fordi det, altså samfunnsøkonomi er jo vanskelig å regne på, men man kan jo tenke seg at det å sette i gang virksomhet da, for eksempel i Nord-Norge, har positive effekter, som jo nettopp er ganske vanskelig å regne på. Men som politikerne likevel tenker at disse effektene har vi lyst på, de vil vi ha.
Og da kan man jo, da tenker jeg at det kanskje er derfor man sier at da skal dette forelegges for Stortinget, fordi de likevel kan si at den sjansen tar vi. Ja, ja, men du kommer kanskje tilbake til det. Ja. I den grad det er nødvendig. Ja. Ja, jeg kommer tilbake til et punkt om dette i forbindelse med når jeg skal snakke om særlig om økonomi i et senere ja. Punkt når jeg skal, okay. skal ta for meg ja. Disse innvendingene som har kommet fra den andre side. Men ja. Ja, jo, jeg er enig i det. Men jeg skal bare... Altså jeg kommer til, altså hvis vi kan jo, jeg kan jo da bla videre dit, altså dette skulle jeg ta i forbindelse med når jeg kommer dit, men siden det ble spørsmål om det, punkt 5.20, på side 92. Skal vi se, er du i disposisjonen din nå? Nei, nå er jeg ute av disposisjonen. Ja, men du er i punkt? Jeg er i punkt 5.20 i PUD-veilene. Å oh, ja. Beklager. Ja. Men jeg tror jeg beklager rota her nå. Jeg venter, for jeg kommer ja. Til dette senere. Ja, ja. Så jeg venter jeg med det. Ja. Ja, jeg kan kanskje bare stille de spørsmålene jeg har i tilknytning til dette med en gang. Gjerne. Og så har vi jo hørt fra en annen side om denne, ja, er det polarfronten eller iskanten? Kanskje begge deler, at man kommer for nær den, kanskje over den også. Ja. At det ja, sitter med et inntrykk at det hevdes at det ikke har foretatt noen grundig utredning i forhold til det spørsmålet. Ja. Hvis man, er det noe man kan ombestemme seg i forhold til? Altså, si at, eller, altså, hvordan er situasjonen der når utbyggingen skal skje? Jeg kommer til dette med iskanten. Ja. Og det blir på en måte for meg først og fremst et faktumspørsmål. Ja. For det er faktisk ikke så problematisk som den andre side skal ha det til å være. Hvis det viser seg at man her har tatt feil, altså hvis man har gått for nært på iskanten, så må man jo da stille vilkår i PUD, som gjør at det blir behørig tatt hensyn til. Og da er vi tilbake til at hvis de vilkårene blir så strenge at det her ikke blir lønnsomt, ja, så blir det heller ingen utbygging. Men det er på en måte en... Det er en sammensatt problemstilling, altså bare for å nevne det også, det å drive petroleumsvirksomhet under isen, det er ikke ukjent. Det gjør man i USA, det gjør man i Kanada. De har på bunnen, og jeg kommer til å lese noe om det senere, altså de har installasjoner på bunnen, og i tilfelle det er i isfjellutsatte områder, så graver de til og med ned, sånn at isfjellet ikke skal krasje i dem, og så videre. Så det i seg selv er egentlig ikke noe absolutt hindring for petroleumsvirksomhet. Man må bare sørge for at det skjer på en tilfredsstillende måte som ivaretar miljøet. Så ja, de vilkårene mener jo staten da man kan stille, og igjen, hvis det blir for dyrt, så blir det ingen utbygging.